avgörande BLNO-finale. Nationalsången är akkurat unna här. Det är stor stämning på tribunen. Folk har strömmat till den sista timmen. Speciellt publikum från bortelaget Harstad var tidigt ute och allerede rukket att sätta sitt preg på stämningen här. Vi vet också att på Gammelbrygga I Harstad var det en timme för kampstart 350 människor till stede föran storskärm. Så där är väl fullt nå och grej stämning. Vi hilser till dig. Askepublikummet har också bidragit här den sista halvtimmen 45 minuter för kampstart och allt är tillrättelagt för en stor basketfest. Här är Kongpokalen, folkens. Det ska spelas den femte avgörande kampen. Bägge lag har haft en lång säsong. De är slitna, de har skador, det är slitage I manskapet. Och ikväll ska det alltså äntligen avgöras. Harstad Vikings ställer med följande spelare. 4 Sanel Gabela, 5 Fit Introni som för övrigt fyller 24 år idag. Gratulerar med dagen. Nummer 6 Marco Elsafadi, nummer 7 tränare Lazar Vidacic, 10 Björn Thomasen, 25 Jeff Rogers, 32 Gasmin Troni, 44 Mario Woodson och 55 Silko Misiraja. Asker har haft mye skader, dro jo til Harstad I forrige finalekampen med kun 7 spillere, pluss assisterende coach Rolf Alvorsen stiller I dag med noe flere på hjemmebane. Vi ser at de starter I dag med 44 Espen Stien, 7 Lars Jæger Torkelsen, 11 Kelvin Parker, 15 Nick Curtis og 21 Zoran Majkic. Med meg her har jeg herrelandslagstrener Mathias Eckhoff, og I det vi skal til å starte, Mathias, hvem tror du kommer til å vinne I dag, og eventuelt hvorfor? Nei, det helt åpent. Harstad jo veldig dritten. De har vunnet 2 kamper på rad. De har en matchvinner I Jeff Rogers. Men det har sannelig Asker også I Kelvin Parker. De spiller på hjemmebane, og en meget, meget dyktig coach som klarer å finne de grepene som trengs for å vinne en jevn kamp. Så dette blir spennende og jevnt, så det bare å... Se på hele kampen, folkens. Lars Jæger Torkelsen får kveldens 2 første poeng. Asker Aliens tar ledelsen. Høyt og fin bue over store Misiraja der. Her ser vi Harstads vanlige oppskrift. Ballen inn til Woodson på Lopos. Så Asker som spiller bra forsvar. Lars Jæger. Først skårer, nå til rettelegger. Kelvin Parker skårer sine 2 første. Og Asker har fått en kjempestart på matchen. Fitim Troni begynner ikke så bra I dag. Han var jo I finale 3, var han jo glohet. Gikk ikke så bra I forrige finale. Nick Curtis ødelegger Misiraja inside der. Han har ingenting å stå imot. Og foreløpig Asker bare høvler over Harstad. Mathias? Ja, det kampbildet har vært litt likt det vi kanskje kunne forvente på forhånd. De prøver å engasjere de store spillerne sine, dumpe ballen inside og fora det. Og Asker selvfølgelig veldig giret på å legge enormt trykk I forsvar. Så har vi Fitim Troni som prøvde seg på en 3, men satt ikke. Zoran Majkic. Bommer. Jeff Rogers da har vel ikke tenkt å vente for lenge med å bidra her. Så det Sanel Gabela. Gode spillere har litt flaks. Sanel Gabela en svært dyktig trepoengskytter. Og gjør at Harstad-spillerne kanskje kan senke skuldrene litt. Forsvarsfeil på Fitim Troni der. I de tidligere siste finalekampene så har Asker spilt veldig likt det de akkurat gjør, hvor Kelvin Parker får 2 screener på toppen og skal skape dem selv. Det har gjort at de har blitt litt stillestående. Vi ser om de gjør noe annerledes denne gangen. Foreløpig har de ikke gjort veldig mye annerledes. Poengen har kommet av aggressivt forsvarsspill og raske overganger. Parker til Jæger Torkelsen prøver en lobpassning inn der.
Så det smart av San Helga Bela. Mest sammenlignes med en tunnel I fotball, det der. Du slår ballen forbi og løper selv rundt. Smart gjort. Ja, ting roet seg litt, I hvert fall for Askersdal. De startet for rykende. Kampen litt sånn I ferd med å sette seg. Det blir nok et slagsmål til siste slutt det her. Ja, vi skriner på toppen igjen for Kelvin Parker. Så roter han bort ballen. Litt unødvendig. Fitt inn Trone til Roger som roer ned og gir fra seg ballen igjen. Skritt på Trone som har hatt en særdeles dårlig start på kampen. Hva tror du skyldes at Rodgers I starten bare sentrer ballen videre? Han følger siden, så vet du at han kommer til å spille annerledes. Ja, han må prøve å involvere medspillerne sine. Da sparer han jo litt energi også til senere I kampen, og det viktig. Se her, ser vi Kevin Parker snurrer rundt med Harstad-forsvaret. Han vanskelig mann å stanse, men... Ekhoff, du kjent for å være, eller var, en ekstremt god forsvarsspiller. Hva gjør man der mot Parker? Nei, det vanskelig det. Han ekstremt mobil og ekstremt rask, så du må bare prøve å holde posisjonen så mye som mulig og gjøre det vanskeligst mulig for han. Woodson gjør en nydelig bevegelse fra low post der og skårer trygt 2 poeng. Så det Curtis som skyter 3 og bommer. Det ikke noe høyprosentskudd for han. Så det screen igjen på toppen for Parker. Finne Markic. Det heller ikke hans distanse. Så det San Helga Bela som nesten får tak I den. Og der vil vel Harstad ha feil på Nick Curtis I det han blokker ut Fittim Trondheim. Men det var vel litt skuespill og dommer Hammervoll. La det gå til innkast under kursen. Espen Stien tar den tøft inn. Og det riktig av Espen å gå inn der. Han må være aktiv. Asker må få hjelp av sine norske spillere for å lykkes I denne kampen her. De må være aggressive. Og Harstad ser vi, med mindre de har en tidlig avslutning. Med mindre de har en tidlig avslutning, så roer de helt ned. Nå roter de bort ballen. Espen Stien går og går og går og går. Legger I 2 poeng der. Enkle, alt for enkelt, spør du meg. Det bra, Audun, men det slett forsvar. Nei, jeg mener Espen. Sorry, det for mye slektinger på det askelaget. Woodson skritter. Ja, og det en svakhet store, sterke Mario Woodson har. Han har en liten tendens til å skritte, så det blir en del turnover, men han forferdelig vanskelig å stanse. Og det nok helt rett av Harstad å dumpe den inside, og, som det heter, til store Mario Woodson og la han gjøre litt av grovjobben. Der flyttet Asker et par-tre spillere ned på han, og det ble trangt, og han skritter altså for å komme seg ut av situasjonen. Bytter hos begge lag. Holtnes og Løvstedt har kommet inn hos Asker. Mens storebord Trone. Oi, oi, oi! Lars Jæger Torkelsen til Nick Curtis. De har hverandre I øyekroken. Ja, det var usedvanlig lekkert. Nå det lett å få til det med Nick Curtis, for han har innebygget trampoline I beina. Ja, det stiller, men det stiller krav til kommunikasjon, og den var bra. Ja, Asker tar forsvarsstruktur. Kelvin Parker. Løvstedt. Ja, det skritt. Det skritt. Det også en liten ting Markus har en tendens til å gjøre, å skritte det han mottar ballen. Det bedt om timeout fra Harstad Vikings side, og det kan vi skjønne. Her ser vi om igjen denne alley-oopen. Bare han kaster den I nærheten av kurven, så vil han dunke den inn. La oss gå til Harstad-benken og høre hva de har å si på stillingen 5-12. Communication, you two. Okay, take it easy. Don't worry. Hey, still we have to play. Try to do pass to Mario. And when we have open shot, try to make it. Hey, go, hey, don't worry. Oh, Curtis. Pump face, go, Curtis, man. He's strong. Defense on 3. 1, 2, 3. Defense. Hey, go, Mario. Ja, da har
første periode her I BLNO, og det altså hjemmelaget Asker Eilen som foreløpig bader gjestene fra Harstad. Leder 12-5. Harstad får lite til fremover. Og det på tide at Rogers og kompani stepper opp angrepsmessig her. Ja, foreløpig har vi ikke sett Jeff Rogers gjøre noe offensivt. De har ikke tatt et skudd. De dumper ballen inn til Mario Woodson og prøver å se om de kan legge trykk på Asker-forsvaret. Trekke litt feil. Det nøkkelen for Harstad også, tror jeg. Forutskudd. Ja, det var på slutten av skuddklokken, så han ble tvunget til å skyte det. Han måtte skyte. Feil på 55. Sivko Misiraja fikk den. Og nettopp Sivko Misiraja, han var jo veldig god I forrige finale. Han jo nøkkelen til, tror jeg, til mye av det Harstad gjør. Han har hatt litt feilproblemer, har ofte det, og da sliter Harstad litt mer. Asker har åpnet utrolig bra I forsvar. Lars Eger Torkelsen, 2 nye poeng. Og blir feilet I skuddøyeblikket. Og det Marco Elsafadi som feiler, så han får et bonusskudd. Nei, Asker har jo åpnet glittrende I forsvar. Harstad har fått et par åpne skudd de har bommet på, men utenom det så har de måttet slite veldig hardt for det hele tatt å komme til avslutning. Og jeg rimelig sikker på at Asker har pratet om dette på forhånd og skulle gå ut I 110. Skal vi se da, Jeff Rogers, om du snart skal bidra litt offensivt eller bare være playmaker. Woodson bommer. Erik Holtnes. Det et skudd han skal ta. Et skudd han får beskjed om å ta når han står alene. Han en meget dyktig spot-up-skytter, Erik Holtnes. Så det skal vi gjøre hele dagen lang. Jeff Rogers spiller fra seg igjen. Marco Elsafade, den for kort. Gassman. Der Harstad tilbake med scoringer. Misiraja. Sine to første. 14-7 til Asker. Og så det Asker da, som det kunne blitt en skikkelig assist det der fra Holtnes. Rogers legger I to der. Han jo ofte artig å se han avslutte. De to siste poengene til Harstad har skjedd etter turnover og offensiv retur hos eller nede I Askers forsvarszone, og da får du enkle poeng, så det du lønner seg å være aktiv på retursiden og forsvarssiden selvfølgelig. Det var det som drepte Asker sist, var at de kastet bort for mye baller, og det det Bård Ståle sier også, at det må de prøve å få kontroll på. Spille mer disiplinert, litt sikrere. Og da tror jeg også at Asker har en mye, mye større sjanse til å ta med seg den pokalen igjen. Og så langt så har de klart det rimelig bra. Men vi ser det, med en gang de sløve offensivt, så blir de straffet. Kevin Parker på toppen. Han vil sikkert ha to skriner som du snakket om, Mathias. Der kommer de. En på hver side. Inn til Curtis. Snur seg rundt. Bommer. Det det bra forsvar. Oi! Super Mario! Blokker Curtis. Langt ned I støvlene. Ja, og der det diskusjon om hvem den ballen til. Jeg tror også at han blokket den ned I hodet på, eller hånden på Curtis. Ja, og den ser at de enige om det. Det antagelig som du sier at det riktig. Og der det mulig at Woodson løftet seg mentalt par hakk. Noe som kan få betydning for innsatsen hans videre. Da gikk Curtis ut for Asker. Det en liten pause. Bra fint av Marco. Så blir han dobblet der nede. Mister nesten ballen. Ser som Asker dobler rimelig konsekvent på low post. Teknisk feil på Asker-benken. Ja, Dommer Jon Hammervold. Det tidlig I kampen, og da kan jeg ikke tro noe annet enn at den må være udiskutabel. Han har ikke hatt tid til å irritere dommerne. Han har sagt noe
ganske hardt. Ja, det er sjeldent, og spesielt Jon Hammervold, han pleier å være veldig flink til å gi coachen advarsel og be dem roe seg litt ned, så det er vel... Det var vel noe kraftig, ja. Det var vel noe Bård også så. Bård stod det på tribunen her fra Harstads supportere. Det gjør han aldri, folkens. Det skal dere vite. Han står hele matchen. Ja. Og da la Sivko begge straffene, og da får de også tilbake ballen når det teknisk feil på lagleder. Så det kan bli en slags dobbelt straff hvis Harstad skårer nå. Rodgers finner Woodson. Bommer så Misser Raja inn der og gjør de små, viktige tingene. Og da det var igjen en offensiv. Det en lang passning. Asker roter bort. Det Soran Marker som kaster bort den. Det var ikke noe snert i den passningen der. Nei. Og Asker må begynne å bli litt flinkere på disse offensive returene de gir opp hele tiden. De kan ikke gi Harstad to og tre sjanser. Da blir det en lang aften. Der spiller Markus bra forsvar, gjør opp litt for den tavla han etterpå hadde. Stjeler ballen. Så det Kelvin Parker som gjør det lekkert. Og feirer også litt foran Vikings-supporterne med en gass med troende. Han skårer to poeng sammen mens Kelvin Parker feirer. Ja, og det har ikke Asker råd til. Det kan ikke være så fornøyde med... Så er det Holtnes. Ja, bra passning, men det klarte ikke Markus å holde. Nei, altså, Asker de må være skjerpede både i passningene sine og ikke minst i returløpet. Kan ikke bare gi bort en to poeng sånn som det. Da blir det for lett å være bortelag. 10 sekunder på skurklokka. Parker kommer til å gjøre det selv. Og treffer. Ja. Feirer litt nå, men nå... Han har en liten bedre kontroll på det. Ja, og han en skikkelig matchvinner, fordi han har så store individuelle ferdigheter, samtidig som at han har blikket for sine medspillere også. Så Kelvin Parker kan være mannen som gjør det for Asker. Markers feiler. Det ikke noe lagfeil for Asker. Det har vel Harstad. Det bare 15 sekunder igjen av første periode. Så Asker har feilet lite, og det jo bra for dem. De har få spillere de bruker. Det et viktig poeng for dem å holde feilen litt nede. Så det et nett som de vil ha ned fra kurven, tenker jeg. Venter på, mens Bård står i signalet. Der fikk vi unna opp det. Marco Elsefadi går ut på Harstad, Sanel Gabela inn. Dommeren viser tommeren opp, og det betyr at vi kan starte. Rodgers fra endelinjen. Ut til Misir Raja. De skal nok ha det siste skuddet her. 12 sekunder igjen til periodepausen. Så kommer Rodgers. Sitt første skudd i kampen, en treer over en city. Han ikke noe mindre matchvinner, han vel, Mathias? Nei, og hele spillet til Jeff Rodgers jo nesten... Det jo laget for sånne matchvinnerskudd. Han fantastisk god å ha på et lag. Du vet at du alltid har en scoring-mulighet når han på laget ditt. Fordi han foregår i skuddet mot nær sagt hvem som helst, og de merkeligste situasjoner. Det nærmest arrogant det der. Han har ikke skutt et eneste skudd i første periode. Vi vet at han kommer til å ta en del i løpet av kampen, og så det noen få sekunder igjen. Ja. Står nå litt slappt og rugger på toppen, og så stenger han opp en lang, lang treer, og den går i. Ja. Og det... Sterkt mentalt. La oss bruke denne periodepausen til å høre med Asker nå da, som har fått Harstad opp i ryggen igjen. Get a hand up on everything, we're fine. Let's go! Get a hand, come on, let's go! Defense, defense, one, two, three! Ikke jeg med meg noe særlig mer enn one, two, three defense, men det også... We have time. En del av spillet. Hey, let's be smart. Bård ønsket jo at de bare skulle opprettholde intensiteten og sørge for at de får en hånd opp i fjeset på skyttere, sånn at ikke for eksempel Jeff Rodgers får et såpass åpent skudd. De må opprettholde intensiteten, det er det som har bygd den ledelsen de har.
Og det er alfa og omega. Ikke bli sløve. Kutt ut disse her lette poengene som Harstad får. Det kunne fort barbert bort. Det kunne fort ledet med 6 poeng til. Asker hadde ikke stoppet. Det riktig. Nå har Asker bare slukt inn 16 poeng. Altså, de relativt fornøyd med sånn totalt sett perioden, forsvarsmessig. Absolutt. Men de stoppet jo å score. De stoppet opp med flyten offensivt etter å ha vært helt rå de par første minuttene. Andre periode I gang. Harstad avsluttet med en trepoengere forrige periode. Får begynne med ballen nå, fordi det var Asker som vant hoppballen I starten av kampen. Så roter vi bort ballen. Kelvin Parker kommer. Som har vist et stort repertoar av danseferdigheter også etter skåringene sine så langt. Så det skritt på Lars Jäger, presser fram noe som ikke der. Det var bra forsvar av Sanel Gabela. Han sørget for å holde kroppene mellom mann og kurv og ga trykk hele veien. Så Lars Jäger skritt ut. Titin Trondi kommet inn igjen. Familien representert I alle fall. Og så Titin I gang. Skårer sine to første bursdagspoeng. Da det helt jevnt da. 19-18. Harstad har klart å komme tilbake. Og så det Mario Woodson som får et strengt blikk og en feil på kjøpet fra dommer Klar. Ja, det Askespilleren ville ha at det var en unødvendig hard feil. Det kan det vel være, men Lars Klar følte ikke at den at det måtte være en personlig feil I stedet. En unødvendig hard feil ville ført til to skudd og bibeholdt ball. Lars Jäger på toppen. Nydelig forsvar av Fitim Troni, ja. Som skygger. Han ser ikke ballen her. Han bare beveger seg etter Parker som om han skulle sette inn I et speil. Lynkjapp. Litt høye skuldre enda. De har ikke helt satt seg begge lagene. Det klart det en avgjørende endefinale. Det mye som står på spill, men de må også roe ned. Ja, det bra intensitet her. Asker har kommet til, Harstad har kommet til hektene. Mario Woodson har vist at adrenalinet på plass I dag. Ja. Nå han bedre enn jeg har sett han på lenge. Selv om han ikke har skårt fantastisk mye nå, så han utrolig sterk på de posisjonene der. Nick Curtis. Ja. Så det Woodson som igjen tar forsvarsretur. Det vel ikke primært vere Nick Curtis skal skyte, men han kan gjøre det. Ja. Og Harstad ser ganske ladet ut. Som du sa, Mario Woodson, han stor og tung og bra. Og Asker sliter litt. De fortsetter å dumpe ballen inn. Troni da, som I ferd med å rote bort ballen der. Han har faktisk to passningsalternativer for uten den han prøvde. Man prøver å gjøre ting enkelt. Det ikke det det handler om, da. Det ikke akkurat det Rodgers gjør der, men... Nei, og han ikke kjent som en trepoengskytter Jeff Rodgers, men skuddklokka I ferd med å renne ut, og da han må han skyte. Men han foregår I skuddet. Det traff ringen og så ganske pent ut og hele veien. Der ser ut som vi hadde et organisert Askerangrep, men Fitting Trond... Oi! Den helt grei. Det han river av... Nærmest river av... Troni underarmen der, skal vi se. Der ja, slår over armen, og det en klar feil, og det Parker enig I. Alle enige I det. Ja, og Fitim Troni, han en mann for de store anledninger. Han elsker slike kamper, han har kommet veldig godt I gang etter dette litt underlige episoden som skjedde oppe I Harstad sist. Da det var to tett og en liten badehette I hvert fall. Fra lagkammerat Jeff Rodgers, det får vi sikkert se etter hvert. Det satser vi på. Han legger begge. Det ikke noe tvil om at Kelvin Parker feiler med vilje der, Mathias. Det smart? De har litt få spillere? Eller Ja, han håpet vel å treffe ballen, da, men man skal ikke få noe gratis. Dette NM-finale. Så lenge han ikke har noe feilproblem, så... Da prøver jeg. Så Hvem for den? Det var det riktig. Det var jo Fittim som hadde den I hendene likevel, men Asker-spilleren strakk bena utenfor banen når han lå med ballen der. Og det ikke noe Asker spesielt begeistret for Kelvin Parker veldig viktig. Og da snakker jeg med krigstyper, veldig viktig.
I hvert fall sånn som de har lagt opp spillet nå etter hvert som dette sluttspillet har utviklet seg. Mye ballberøringer på Kelvin Parker, kanskje for mye for lagets del. Og to feil, da det vanlig Nei, å bytte han ut. Det var ikke feil uten han bare tråkket på linja. Åja, og jeg synes jeg så det. Ja, det var jo veldig heldig for dem. Ja, jeg tror vi... Han holdt ene benet utenfor banen når han kastet seg inn I kanten av den ballen. Ja. Lars Jäger inn til Curtis, snur seg og skyter over Woodson, over Miseraccia og treffer. Og Nick Curtis, han må melde seg på. Det helt klart, han et atletisk dyr, som vi har sagt så mange ganger, og han kan legge press på Harstad-forsvaret mer enn kanskje noen andre. Woodson, han svarer da. Der skritter han. Ja. Og det vel ikke den første han har I kampen, så... Jeg synes jeg fornemmer en liten endring I hvordan Harstad spiller. De spiller mer kollektivt, mindre ball I hendene på Jeff Rogers, hvor han skal skape for alle andre. Og det tror jeg kanskje kan være lurt. De involverer hele laget og hjelper hverandre til å bli åpne og dumpe ballen etter hvert da inn til Mario Woods, som skaper store problemer for Harstad. Ja, det kan være en helt klar plan de har lagt, og I så tilfelle synes jeg Jeff Rogers har vært helt utrolig lojal mot den planen. Selv I starten hadde så ut til å bare ryke rett vest, så fortsatte han å holde på da den eventuelle lagtaktikken. Det meget bra. Curtis, nå blir det boom. Det blir alt for langt. Så det Parker da, som får en gratis sjanse. Og han heit. Han rykende heit. Han har vel ikke bommet på et skudd. 11 poeng så langt. Ja. Tar Aske foran igjen, 23-22. Det I en 6 minutter andre periode. Så det Michael som strekker seg foran, men feiler. Ja, det til Asker-benkens frustrasjon. De føler vel at Mario Woodson brei og lener seg bakover, at han må jo kunne stå imot, men jeg nok enig. Nå er Asker-benken bort fra der hvor den siden han snur seg rundt og eventuelt holder på, så jeg synes at de skal... Det kan være å bry seg så mye om det. Ja, men der ser du Bård Ståler etter den teknisk han fikk. Han I godt humør, og det må man være full konsentrasjert. Ja. Her fortsetter det opp inn. Nå det trangt. Miseraccia har ikke skutt så fryktelig mye da. Det kommer vel. Sanelga Bela, det boom. Ja. Markus Løvstedt tar defensiv retur. Parker så det Espen Stien som skytter en lang trel, og den sitter. Ja, og nå ser vi at de begynner å tenne til disse spillerne. De slenger noen meldinger etter å ha lagt skudd, og det tydelig at det snakkes ut på banen der, og det moro. Og meldingene går også gjerne til motstanderens supportere. Ja. Så det Espen Stien som... både har sånn... Hva? Curtis for den, eller? Ja, det var Curtis. Han var litt vel aggressiv ute. Espen Stien strakk armen I været, men det var kanskje for å avlede dommeren. Curtis, hvor mange av han da? Skal vi finne ut av det? Det to feil på han. Ja, det kan være kritisk. Nei, det det kanskje ikke. Det ett poeng, en feil på han. Ja, det Markic har to. Det ikke halvgærent det. Tatt I betraktning at han står matchet opp mot store Mario Woodson hele tiden, og Harstad konsekvent dumperen din og gjør det igjen. Og det ikke alltid at Asker sender to spillere på han, det hender jo. Jeff Rogers, tre poenger, treffer. Da det ett poengskamp igjen da, 26-25 til Asker Aliens. Og her har vi dette klassiske spillet som begge lagene gjør mye av. Nei, der kom første bommen til Parker. Og så blir det dem skritt, Jeff Rogers mener han blir dyttet av Parker. Det skal bli interessant å få, fordi den feilen kunne blitt skjebnesvanger for... Nei, det eventuelt egen spiller som dytter litt. Jeg tror det der var riktig. Så Erik Holtnes, Geoff Rogers, Kevin Parker svinger til Markus Løvstedt. Oi, det var veldig handshaking, synes jeg. Og handshaking betyr at han spiller forsvar med hendene på Mario Woodson. Og Mario Woodson ikke en hurtigtog sidelengs, så han... Det var helt korrekt av Markus Løvstedt å utfordre Mario Woodson langs med det gulvet. Og etter den feilen der på Mario Woodson så ønsker
Karstad-benken og snakke litt om det. Det var andre ting, og da går vi og hører hva Lazar Vidacic har å si. Vi har vel egentlig en liten situasjon. Vi snakket litt om et spill som begge lagene gjør, og hvis vi ser litt på skjermen her, så ser vi, hvis vi kan fryse bildet der, så ser vi at begge de to store spillerne til Asker, de står her på hver side og gir Kelvin Parker her en screen. Kjør videre. Og mannen til Kelvin Parker, han vil sette seg sannsynligvis fast. Frys, hvis du fryser bildet der, så ser du at den store spilleren, han vil gå rett. Oi. Han vil gå inn i midten, og det fire mennesker som står på utsiden. Og han vil være veldig alene under kurven når han prøver å dumpe ballen inn. Harstad gjør akkurat det samme. Nå klønet Kelvin Parker litt gang til, men de fikk ballen inn til Nick Curtis. Han skyter og skårer. Da fikk den litt lenger ute. Men det har Asker gjort veldig mye. Det har også gjort dem litt stasjonære offensivt. Og de har vært flinkere denne gangen, akkurat som Harstad også har vært, til å benytte spillesystemene sine på å involvere alle. Men det kommer nok, ettersom kampen blir tettere og tettere, så kommer de til å ønske å ha ballen i hendene på sin point guard, Kelvin Parker. Og da, for det forferdelig vanskelig å stanse en sånn situasjon. Bra, det handler om å isolere en stor spiller inside, alene, mot en forsvarsspiller. Og det klarte Asker på det utdraget vi så der, og lykkes med taktikken. Maksimal spacing for at det ikke skal bli vanskeligere å hjelpe til. Som vi ser når Asker gjør ofte når de dumper ballen inn til Mario Woodson. Her ser vi Markus Løstedt, han hjelper inn der. Der er det feil på Curtis. Feiler Woodson, slår han på armen, og da er det Woodson som går til straffelinja. Skal skyte to. Og det var vel hans andre feil, var det ikke det da, Henning? Det var andre feil, ja. Samme Mikic, som også har to. Og Curtis, en av grunnene til at de legger det trykket her, som sa, eller dumper ballen innside i Mario Woodson, er litt for å prøve å trekke på feil på Nick Curtis. Han er veldig sentral i Askers forsvarsarbeid. Ja, han la begge. Han la begge. Og vi har en liten rysare på hånden. Her ser du. Markus Løvstedt bommer. Det vil si Rogers sjansen til å føre Harstad ledelsen. Det likte han ikke med. Han mistet kontroll på ballen her og forsvant langt ut blant publikum. Håper han ikke har skadet seg. Han ligger fortsatt blant publikum. Mens Erik Holtnes prøver å få til noe for Asker. Hva skjer der? Det der kunne ha vært alvorlig. Ja. Spørsmålet der er regelverket. Når en havner så til de grader opp på benkeraden. Skal spillet blåse seg, eller skal det ikke? Nei, det er faktisk sånn i basketball at du stanser ikke spillet. Det var jo bra jobbet, og han, oi. Ja, i dag ser det ut til at det er Jeff Rogers i juling. Sist og ikke minst den som lille jenta der. Ja. Stakkars liten jente. Jeg håper det går bra med henne. Det ser sånn ut. Hun trøstes, og hun har fått et kamera stukket langt opp i ansiktet. Og synes sikkert det er hyggelig at alle klassevenninene ser henne gråte på direkte TV. Det går bra. Ja. Er det en mulighet til å gå til en eller annen timeout, kanskje? Ja, der så vi en skare av de ivrigste unge Aske-supporterne. Fullt utstyrt i supporterutstyr. Spiller på et ungt jentelag i klubben antageligvis. Det er hyggelig å se at alle de tar turen til hallen og hjelper laget sitt fram. Ja. Ja. Og da fikk vi vite av dommere her nå at i stad når det ble skutt en straffe og Nick Curtis hoppet opp og prøvde å dunke bort ballen fra kurven, så traff han ballen, og den gikk oppi, og da blir det to poeng. Ikke det ene poenget
som det skulle vært på. Nei. Curtis har lov til å slå bort ballen her, og han gamblet og håpet at han skulle slå den bort. I stedet for dyttet han altså en straffe, som vanligvis teller et vei, ned i egen kurv. Og da teller han som to. Ja. Og Erik Holtnes, straff på første. Og bommet på andre. Ett poeng igjen til Harstad. Nå er det jevnt hele veien her etter at Harstad tok igjen store ledelsen Asker hadde tidlig i matchen. Og det er en soleklar feil. Ja. River han i armen. Jeg tror ikke Espen Stien var helt enig i det. Han så i hvert fall veldig uenig ut der han satt på gulvet. Skal vi se her. Kommer, ja, han henger godt fast der, så det var nok en feil. Ja. Litt sikkert frustrert og skuffet som gjorde at han hadde den minnen. Ja, og kampbildet, de fortsetter. Det er jo ikke et angrep, ikke dumpe ballen inside til Mario Woodson. Og da må hjelpen komme raskere, slik at han ikke kommer så dypt. For kommer han så dypt, da er det vanskelig å stanse han. Helt klart. Mario Woodson, Harstads toppskårer, sammen med Jeff Rogers med 8 poeng. Har spilt, eller åpnet denne matchen meget bra. 4 minutter igjen av første omgang. 29-29. Det er akkurat sånn publikum vil ha det. Det er jevnt, det er tett, det er intenst. Det oppstår en del situasjoner. Så er det Kevin Parker som beholder varme håndleddene sine. Han er fantastisk god akkurat nå. Han er vel like så høy skuddprosent som det Jeff Rogers hadde forrige kamp, tenker jeg. Da var det... Så er det Fittin Troni som svinser rundt med hele Askeforsvaret. Dribler, snurrer rundt, gjør passningsfinter som gjør at folk forsvinner ut i pølsebua. Den skal vi se der, Løvstedt. Oi, den blir vond å se på video etterkant. Kevin Parker hadde lyst til å utfordre Fittim Trone selv der, umiddelbart, og gikk inn og skåret. Det var en maktdemonstrasjon. Sånn gjør du ikke med oss, lille gutt, så han gikk like godt og skårte på han. Det er jo litt sånn i basket at det blir mann-mann-matcher, hvor de skal ta over kontrollen på hverandre, og Kevin Parker er jo helt syk nå. 17 poeng, og vi er ikke ved pause engang. Han har ett bomskudd, så vidt jeg kan huske. Ja, og kjempeforsvar. Det er jo de tingene der som er vriende. Du må ta vare på ballen. Rogers med sin vanlige skuddvariant. Og det var veldig godt forsvar fra Kevin Parker. Gjør en kjempejobb. Ja, det var skritt. Det er helt korrekt. Det vi trodde Aske kanskje var i ferd med å... Ja, det er riktig, veldig riktig ser vi der. Den avgjørelsen, han gjør et hopp med begge bein. I det vi tror at Asker er i ferd med å løsrive seg litt fra Harstad, så finner de altså måter å komme tilbake på. Og så er det dømt feil på Markus Løvstedt. Og da er det hans andre. Da er det to på han, to på Markic, to på Curtis. Altså to feil på alle de tre store spillerne til Asker. Eller har de flere store? Nei, ikke som de bruker. Nei. Men holder det seg på to feil, så er det greit. Du skal gjerne ha tre feil å gå på i andre omgangen. Ja, og det er jo bedre å ha to på hver av dem, men at en av dem skulle stått med tre eller fire og en annen en. Så sånn sett har de fordelt feilene greit. Mario Woodson, han skyter straffer bra, og det er en god taktikk foreløpig dette her for Harstad. Det er igjen likt. Ja, og her har vi dette systemet vi snakket om med de to store. Kevin Parker, en skuddfinte. Nydelig passning til Lars Jæger, som blir forstyrret av Rogers. Markus Løvstedt plukker enkelt den offensive turen, og putter ballen tilbake igjen i kurven via plata. Fittim Trone har tenkt at her skal han trå til. Og drar et par finter og går på kurven og blir feilet. Og da skal Trone skyte to straffer. Ja, det er rett og slett grisesløvt av forsvaret. Med all respekt å melde, det kommer en screen på venstre siden, føler forsvaret, og så durer Fittim bare finter at han skal gå der, og får en layup. Sånn er ikke lov i en NM-finale. Da må du være skjerpa hele veien.
Men når det er sagt, så er Fittim Trondi en slu liten rev, så han klarer alltid å bidra. Og han finner en måte å komme seg inn. Ja, det kan være at man ser at en forsvarsspiller, en hjelpeside, snur hodet bort et halvt sekund, og så benytter man anledningen til å gjøre en sterk bevegelse på kurven. Det handler mye om smartness her. Kelvin Parker, han bare hopper inn I forsvarsspilleren der, så han kan ikke regne med å få noe feil der. Det får han ikke heller, og da det Harstad som kan overta føringen I matchen. Missy Raja med en lang passning ut til Rodgers. Hva gjør Rodgers mot Parker? Hopper bakover som vanlig. Bommer nå. Ja. Mikes med forsvarsretur. Til Jeff Rodgers der det et ganske bra skudd. Han har rimelig kontroll på det. Så det... Oi. Skyter over 60% på de skuddene der normalt. Nå det bra forsvarsspill. Marco Exafadi, han pinter hele askelaget I været, men mister touchen på avslutningen. Det var vel Jeff Rodgers småheldig som ikke fikk en charging-feil også, hvor han fortsatte å løpe etter å sentra fra seg ballen. Ser vi Marco gå på nedsiden av den sparren, men Parker tør ikke skyte. Nå skyter han vel der I stedet. Så treffer han igjen. Og Marco Elzafadi skjønner at han ikke gjorde en god nok forsvarsjobb og beklager det overfor treneren sin. Kelvin Parker med 20 poeng, og det igjen 25 sekunder til pause. Ja, han må få litt hjelp av lagkammeratene sine I neste omgang, tror jeg. Han kan ikke bære dette helt alene, men det jo helt fantastisk hva han har gjort til nå. Fittim Trondi går hele veien. Bommer, så det Woodson som går opp under kurven og blir feilet. Og får et bonuskast. Asker, hva gjør dere der? Dere må ta bort Woodson når skuddet går. Ja, han får lov til å dominere plassen under kurven. Men hele starten at Fittim Trondi kommer seg til kurven. Forsvaret må hjelpe. Da de ute av posisjon til å blokke ut mannen sin for å ta returen. Asker tar en timeout nå, og det bare noen sekunder igjen til pause. De vil sette opp sitt siste spill til pause, og de vil kanskje ta timeouten for å forstyrre straffeskyttet Woodson litt. Altså, la oss gå og høre hva Bård Ståle sier. You want to go this way? Put him over here. Okay, I want you to dribble towards the two players. They're not coming back, right? Okay, no, you want to dribble towards the two players. You put them over here. Okay, Lars and Soran, you're down here. Then Leva's going to set the screen up here. So now when he's using you, you can set it a little bit towards the middle, like a little bit. Mot den siden, du skal flere. Okay, look for your options. You got shooter. Soran, cut to the basket. And then we got this guy on the other side of the floor. He's going to step back. Remember the last play. If the guy who's guarding the ball is going to help, you should have enough time to get the ball back again. You can have a shot fake, one dribble in or shot. Take your time. Don't shuffle your feet. Okay, let's go. They're setting up a press. Ja, da sa Bård Ståler, han satt opp det siste spillet. Det vi kommer til å se nå, det at Markus Løvseth kommer til å sette en sperre på toppen av trepoengsirkelen for Kelvin Parker. Så kommer han ikke til å rulle mot kurven, eller kutte mot kurven. Han kommer til å kutte ut på banen for skuddet. Og det fordi Markus Løvseth ble dekket opp av Mario Woodson. Mario Woodson har nok alle instinktene. Han sier beskytt kurven for hva det har vært. Og Markus Løvseth kommer til å da få en åpen treer. Det et godt spill I mine øyne, en veldig klok vurdering av Bård Ståler, og se om man kan få det på de siste 10 sekundene her. Men da må de først få returen, og de har gitt opp litt for mange returer, synes jeg. Og det var en bra teori, så får vi se om Asker klarer å utføre det I praksis. 40-40, 8 sekunder igjen, der kommer sperra. Ja, de byttet. Det skritt med klokka går, klokka gikk, skal vi se hvor lenge. Jeg tipper et par sekunder, I hvert fall ett eller to. Og det ble løst helt perfekt av Harstad. Da det tid igjen. Hvis Harstad, ja, meget godt forsvarsspill. Jeg tenkte nå, hvis Harstad har flere timeouter enn I første omgang, man har et visst antall å bruke, så burde de ta den nå. Dette har sikkert Lazar kontroll på. Mathias, har du kontroll på det? Har de timeouter enn? Det har de ikke. De har brukt de to timeoutene sine. Men det da visseligen litt høyere på banen at den skal kastes inn, ikke fra endelinjen. Forsvar. Ja, tre. Ja,
det 3 sekunder. Det ser man lyckas få kontakt med dommaren här. Klockan gick efter att signalet efter att dommaren blåste och var en massa sekunder till övers. Om det är det bästa du får till på 3 sekunder då ja. Det är lite typiskt det. Hvis du sätter en spelare på baseline, den endelinjen och ber han sprätta bollen över på andra sidan så gör han det av 3 sekunder. Han hade inte så dålig tid. Det var sista skuddet I första omgång. Det står alltså 40-40 vid pausa här I Vålenhallen. Femte avgörande BLNO finalen. Vi är strax tillbaka. Velkommen tilbake til pausen I Vålenhallen I den femte avgjørende BLNO-finalen. Det står 40-40 etter første omgang. Aske Aliens kom best I gang. Harstad tok dem kjapt igjen, og etter det så har de vekslet på ledelsen. Det har vært 1 poeng ned, 3 poeng opp, og så videre. Helt jevnt. Mathias Eckhoff, hva det viktigste fra første omgang? Ja, det viktigste at Vi kan se litt forskjellig fra de andre kampene, synes jeg. Begge lagene har gjort en bevisst forsøk på å spille kollektivt. Nå har man ikke vært like gode hele tiden. 12 turnovere på Asker I første omgangen, det vinner du ikke NM-gull på. Nå er det likt, men det kommer de til å bli straffet for hvis de fortsetter sånn. Jeg synes også de har gitt opp litt vel mange offensive returer. Men det vi kan se på, det en situasjon vi så I første omgang, I starten av første omgang, som nydelig basketball. Det helt, så stanser her litt. Så ser vi at de prøver å bearbeide kollektiv. Alle spillerne involvert I spillet. Nick Curtis har spilt ballen til den ene siden. Det bevegelse for Harstad-forsvaret. Kan ikke bare stå og spille I hjelpeside. Og så ser vi her Nick Curtis. Han skal sette opp mannen sin, at han skal komme ut eller og av den skrinen opp hit for å motta ballen. Det finter han. Men så gjør han akkurat det motsatte. Han bare løper en såkalt backdoor og får en nydelig passning av Lars Jæger Torkelsen til en vakker alley-oop. Og det vi ser at de bearbeider kollektivt. Det flere samtidige bevegelser som skaper de enkle scoringene, også I dette tilfellet vakre scoringene. Ja. Det det Aske må satse på I andre omgang, altså. Mer kollektivt, fordi Kelvin Parker har alene skårt halvparten av Askers poeng, Eckhoff. Han har 20 av 40. Ja, og det jo ikke, det vitner jo ikke om et kjempebra kollektiv, I hvert fall ikke hvis det deres point guard, altså deres playmaker, han som skal sette opp de andre. Nå Kelvin Parker fantastisk god. Han prøver å involvere andre spillere. Han ikke en ego-spiller. Han spiller begge veier. Han spiller forsvar. Han spiller angrep bra. Men de andre må bli meldt på en eller annen måte. Ja, og Parker har jo vært utrolig heit, som vi sier. Og det ikke sikkert han har en sånn annen gang. Så om å gjøre å få involvert flere. Harstadsens side, der har de bidratt jevnt og trutt flere mann. Det spesielt av Mario Woodson og Jeff Rogers, og nå sist også Fidim Troni, som har meldt seg på. Og de kommer til å fortsette I samme stil. De prøver raske angrep, eller hvis de ikke får tidlig avslutning, kjører lange angrep og roer det ned. Inn til Mario Woodson. Da vi straks tilbake med annen omgang her fra Vålenhallen. Bare litt reklame. Velkommen tilbake til Vålenhallen I Asker. Vi straks klare med tredje periode, annen omgang av denne utrolig jevne og intense femte avgjørende BLNO-finalen. Det cirka ett minutt til vi I gang med annen omgang, og vi kan høre litt her med Mathias Eckhoff, herrelandslagstrener. Hvordan har landslagsspillerne ut på her gjort det? Har vi noen? Hvem? Ja, det vel alle folk I vannskorpen her. Marco El Safadi, han
Han vel den som mest erfaren her på akkurat det, I forhold til å være med I en tropp og alt dette sånn. Han har ikke sett så mye. Han har vært god I forsvar. Hatt forsvarsoppgave på Kelvin Parker og løst det rimelig greit, selv om Parker har 20 poeng. Han må få litt hjelp av sine lagkammerater. Det helt korrekt. Han har jo ikke spilt så mye der. Fittim Troni, som også har vært innom landslag, han som jeg har sagt, en slu liten rev, liten I basketforstand, men han veldig nyttig og en veldig god spiller I store kamper. På Asker så har du Lars Jæger Torkelsen, og han har vært ganske brukbar. Han startet ordentlig, men han plukket opp et par dumme feil. Og Espen Stien, som jo da har vært juniorlandslagsspiller og vel naturlig nok kanskje tar steget, han har vært også helt grei. Ja. Espen Stien klar for annen omgang som resten av spillerne og det Lars Jæger Torkelsen for Asker som setter I gang showet I annen omgang. Kelvin Parker fra toppen skal ha disse to skrinene sine. Det to perioder igjen. Det likt. Det skal avgjøres I dag. Kelvin Parker til Markic. Hvem tør å ta ansvar nå når det nærmer seg slutten? Parker tør I hvert fall. Og han fortsetter der han slapp. 22 poeng nå. 22 poeng. Det spilt halve matchen. Ja, det fantastisk bra. Nå bearbeider det litt mer kollektivt. Forrige gangen har de blitt liksom fornøyd med at Kelvin Parker gjør det alt selv. Nå så det Missy Raja som skal være med på festen. Han har ikke skutt noen trepoenger I første omgang. Vanligvis skyter han en god del. Nå åpner han annen omgang med en trepoenger. Hva skal Parker gjøre med det? Han blir godt dekket opp der. Og det Missy Raja som inne og holder den ballen, og da det Harstad sin ball. Fikk han litt vondt, men det var smart forsvarsspill og godt forsvarsspill av Missy Raja. Ja, absolutt. Han burde vel kanskje avsluttet der selv, Kelvin Parker. Han ble presset hardt, ser vi. Rodgers kommer over der, og så river de den, river I ballen begge to. Missy Raja var litt sterkere enn Parker. Det ble dømt hoppball, og da går ballen til Harstad nå. Ja, Missy Raja, to gode spill, et 1-3 og bra forsvar. Meget smart basisspiller, Missy Raja har spilt på høyt nivå, har spilt mye tøffe kamper før, har erfaring, rutine, det ikke han som kommer til å gjøre småguttfeilene her. Det betryggende å ha en sånn kar på laget, så det Rodgers som skytter for kort nå. Ja, han Men føler selv at han ble feilet, og det kan han kanskje ha. Ha en sak. Det det tuffere Parker som utfordrer han bra I forsvar der. Spiller utrolig tett. Ja, og det disse feilene de ikke har råd til. Dette en 13. turnoveren for Asker selv. Det ikke bra. Nei, vi kan jo egentlig si at den forrige også var en turnover. Det 14. Det litt loggført som det, tror jeg. Og så det fint introni. Han startet feiringen av bursdagen med en tre poenger. Til for Harstad. Da det 11 poeng på Troni. Og så det skritt på Missy Raja, var det det? Ja. Dommeren mener at han holder ballen og tar de ekstra stegene for å dytte bort Mario Woodson. Og det ikke en vanlig call å se, men det nok sant. Fittin Troni på toppen. Det han som får to skriner, akkurat som Parker for Asker. Ut igjen til Troni. Tror han skulle skyte der. Han velger hele, hele veien og skrur den ballen. Vi har plata, og da Harska ved Fittim Troni som har fått den starten på annen omgang som Asker hadde på første. Tatt en tidlig 6-poengs ledelse. Det betyr ikke mye nå, det, men litt sånn mentalt, og du får litt guts, og det flyter litt mer adrenalin når du får en så god start. Når du vet at det siste avgjørende match, det bare noen minutter igjen, du klarer å tyne deg litt mer defensivt. Så det Asker da, som tar I Bruk sine 2-0-6 høye spillere på avstandsskyting. Det vittner kanskje om at de ute av kontroll. Ja, men skuddklokken var I ferd med å renne ut. Fittim Troni skal han gjøre alt selv, og han skårer på det nå. Ja. Fittim Troni, hva det du driver med? Det fantastisk. Det ser ut som jeg tror at du presser fram for mye. Du lurer deg inn på lowpost mot store spillere. Står fast, men han kaster opp et skudd. Og får lurt den, og da tar Asker timeout. Nå de 8 poeng bak. La oss høre hva Bård Ståler har å si til gutta sine nå. Okay, if he's rolling down the lane, the other guy. Yeah, if he's going wide, you don't have to stay longer. If he's going in shooting range, then you have to stay a little bit longer.
Yeah, then Nick will pick up the roller down the lane. You got to scramble to go back. But the guy on the other side, you got to get in there and help, okay? Let's go motion offense to get some movement, okay? Let's go. Let's D up, guys. Let's go. Ja, da etterlyser Bård Stoller litt bevegelse, og han snakker litt om hvordan man skal hjelpe på denne her systemet som begge lagene kjører, hvor det blir to screener på garden som har ballen på toppen av trepoengeren. For det veldig vanskelig å få den hjelpen man trenger. Hvis du går bak screenen der, så det litt kjørt. Det har skjedd nå to ganger ved at forsvaret har mistet litt kontakten med angrepsspiller. Så får vi høre da om askespillerne klarer å utføre det. Det fantastisk bra forsvarsspill av Samuel Gabela hos Harstad, som nekter den passningen inn. Lars Eger Torkelsen holder ballen i mer enn 5 sekunder. Det ikke lov, da går ballen tilbake til Harstad. Og det har startet en sinnssyk kamp på tribunen også mellom supporterne. Ikke kamp i den forstand, men verbal kamp. Det virkelig høylytt, og det Harstad-væringene som bidrar sinnssykt i hjørnet på den kurven Harstad spiller mot. Var det en 3 poeng fra Sanel Gabela, var det det? Ja, Sanel Gabela, det fantastisk bra gjort av Harstad. De beveger ballen og gjør hverandre gode. Og plutselig da Harstad oppe i en 11-poengs ledelse, og nå det litt sånn desperate skuddforsøk allerede fra Asker. Det tidlig. Prøver å komme i kamp så fort som mulig. Og dette en utvikling som Harstad-gutta elsker. Asker litt ut av kontroll, og så kan de spille litt lange, gode angrep. Inn til Woodson, Missy Raja. Tilbake til Woodson. Ja. 3 sekunder på skuddklokka. Bommer, og så Harstad etter den returen der, men det de som slår ballen ut, og Aske får ballen. Ja, nå var det litt bedre forsvar fra Askers side på Mario Woodson. Gjorde det litt vanskeligere for han å få ballen, fikk den litt lenger ute, det ble litt lettere å hjelpe til. De fikk altså ikke noe ut av det, og endte opp med et presset skudd. Asker tar ut Michael, setter inn Løstedt. Parker ikke happy nå, vet du. Nå skal han begynne å gjøre det selv. Og han bommer, og da kommer Nick Curtis og prøver seg på en offensiv retur. Men for å få tak i den må han dytte bort den Harstad-spiller og får en offensiv feil. Ja. Der ser vi, han dytter Missy Raja i ryggen, og da går Curtis opp i 3 feil. Den utviklingen her, Asker, den ikke bra. Nei, de har blitt litt forutsigbare og stasjonære, og Harstad har en fordel i Mario Woodson, at han alltid tilgjengelig. Han lang, men da Jo, men det kollektivet Harstad som spiller bra nå. Det mange som bidrar, de har hender overalt, de intense. Ja, de lukter virkelig muligheten her nå, og helt veldig på nett. De leser spillet bra, får en hånd på den. Presser Asker hele tiden her nå. Nå tar han ut Kelvin Parker og skal prøve å gå med 3 store. Fordi han føler at det ikke blitt at vi må gjøre noe nytt. Ja, det spesielt at Parker blir tatt ut. Han pleier å stå hele disse matchene. Oi. Der burde Nick Curtis, han har så god tid og så stor høydeforskjell at han burde ta seg litt bedre tid. Bård Ståler bare rister på hodet over angrepsspillet til gutta sine nå. Og nå spilles det en... Oi! Er det de spiller her nå? Triangel og 2-forsvar, eller? De finner på noe nytt, og det kan være lurt. Hvis den også sitter, så det gjør den ikke. Men Woodson henter offensiv retur. Man kan se på Asker-spilleren at de litt desperate nå. Det var en zone som var litt ut av posisjon, ser vi nå. 2-3 zone hos Asker. Ja. Og det, så langt har det funket bedre, så det fint introne. Nå bommer han. Klarte vi endelig å stoppe Harstad da, Asker. Så det fint introne som borte den ballen utover sidelinja. Men nå virkelig Harstad-spillerne på Asker og på ballen hele tiden. Ja. Og nå får vi se hva de gjør offensivt, Asker, for nå har de en size advantage, eller størrelsefordel på store spillere. De er større. Fittim Troni går ut for, og Marco El Safadi inn for Harstad. Marco jo bra returtager, kanskje det et lite svar på det Asker gjør i sin oppstilling. Så
men der ble jo gutta alt for små for Markic, og det tydelig at Aske gjør som du sier, Mathias. Ja, de ønsker å få ballen inside, ikke sant? De finner ut. Harstad har ikke mange nok store spillere, så da tar de den spilleren som blir dekket opp av Marco El Safadi og sentrer ballen inn der og prøver å leve av det. Ja. Markic treffer sin første. Nå alt viktig på Asker, straffene ikke minst. Så det bom, men han får en ny igjen. Det betyr at en Harstad-spiller var for tidlig inn. Vi ser hvor mange feil det på Rogersa. Han har vel bare to, maks to. Så det ikke noe problem. Det var han som plukket opp den. Markus får en ny sjanse og setter den. Og nøkkelen nå for Harstad, det blir å... De må rett og slett legge de skuddene de får. For nå, når de går til en zone, så er det gjerne sånn at du forsaker litt av presset på ballen. Og det er skudd utenifra som åpner seg. Og de har egentlig bare en klassisk skytter nå. Og, men du vet utenom, men når du har Jeff Rogers som vi har snakket om, så er alt mulig. Ja, Sever Rogers, og hvis han I det lune der, så hva skal de gjøre da? Han der inne, hopper bakover, oppover, bakover, og legger den inn. Og det full jubel I Harstad-svingen der. Det ikke rart. Så det Holtnes som bommer. Markers putter offensiv retur. Så skal vi se, så det Missy Rajda som får feil der på tippinnen. Ja. Nei, han dømmer ikke at det skuddforsøk. Nei. Dømmer det på returen, så Harstad, nei, Aske får ballen fra endelinje. Det interessant med basball dette her. De tar ut sin mest kreative spiller, Aske, men de har så, blir så store nå at de vil alltid kunne få en andre og tredje mulighet gjennom sine forwarder. Bård Ståler kunne koste på seg et smil der. Det var ikke verre enn det, tydeligvis. Så det Markic som fyrer en treer, det bommet. Og Rogers Han går inn I den haven av spillere som skal ta retur der og bare sier «den min». Han ikke noen luksusspiller, han gjør også hardt arbeid. Absolutt. Han faktisk en meget god returtager I forhold til størrelsen, Jeff Rogers. Meget god returtager. Men da... Så det Rogers som snurrer rundt med Askegutta. De pådrar seg feil, og Jeff Rogers har fått kampen inn I det sporet han ønsker. Kunne behandle ballen, drive litt, dra på seg litt feil, bruke litt tid, kose seg. Nå begynner showmannen Rogers å fremtre, hva heter det? Ja, det heter vel... Stå frem heter vel, men... Han driver eller spretter ballen inn I hullen I zonen, og kan ikke zonen tillate. Da må forsvaret flytte for mye, flytte seg for langt. Og Harstad står nærmest stille I angrepen og bare bruker masse tid på klokka. Det tidlig å gjøre det I kampen, men vi lykkes med det. Det klart da blir Aske-spilleren frustrerte. Litt sen passning ut fra Curtis der, som tar bort den største fastbreak-muligheten. Ja, det Aske som spiller omstendelig. De vil ha inn ballen til Løvstedt nå, som har på seg Marco. Så det Lars Jæger da, som går mot Fittin Prone og kaster opp et vilt skudd. Ja, det jo ikke akkurat det man ønsker seg fra Lars I en sånn situasjon. Det der håpløst. Ja, det litt grann håpløst. Jeg tror de ønsker å få ballen inn til Markus Løvstedt. Og så har de mannen som blir dekket av Mario Oretsen. Han går ut for å sentre. Missy Raja skårer to for Harstad, og jeg tror Missy Raja lukter noe stort her. Ja, du ser neseborene vibrere av, de lukter dette her Harstad nå. Harstad har bedt om timeout, og nå begynner det å haste for dem. La oss høre hva de har å si. Guys, we need to get some ball movement on offense. We're standing around way too much. So I want to run our cancel set, get open. And if we're not running, we go four down, we go X, reversible all the way through. Come on, let's go. We got to lock up on defense now. And that means you got to find your man. We got to make sure we have help side. We're double teaming in the post. No, we're man to man again. Okay, let's go. Der hører vi Bård Ståler etterlyse mer bevegelse I angrep, og det nok et veldig godt poeng. De har skårt fire poeng I løpet
løpet av perioden, tredje perioden her. Fire fattige poeng. Og det klart at Harstad har virkelig steppet opp forsvarsmessig. De ekstremt aktive og spiller veldig, veldig bra. Men Asker legger heller ikke noe trykk på dem. De klarer ikke bearbeide dem kollektivt. De beveger seg ikke nok. Og da det lett å spille forsvar. Fire poeng på Asker på 7.36 minutter. 7 minutter, 36 sekunder har Asker puttet fire poeng I annen omgang. Det gjør du ikke I en avgjørende BLNO-finale, hvis du har tenkt å vinne, da. Parker tilbake for Asker. Nå må det skje noe. Vi ned 13 poeng. Løvstedt inn til Markic. Hvorfor gjør du det ikke selv der, da, Markic? Ja. Du alene. Det ingen I nærheten der. Det en mot en. Da har den offensive spilleren alle mulige fordeler. Ja. Og Nick Curtis har satt seg på benken. Satt der bak frakken til bak dressjakka til Bård Stoller. Så det offensiv feil på Markus Løvstedt som bruker høyrearmen for å dytte bort forsvarsspilleren. Og det gjør han vel. Nei, jeg helt uenig I det. For det første så spiller Mario Woodson forsvar med hendene på hoften hans når han starter driven sin, og det så marginal kontakt at det trenger du ikke blåse der. Det synes jeg tull. Men uten å være veldig pro Asker her, jeg akkurat den situasjonen. De har vært veldig gode dommerne nå til å la spillerne få spille. De har vært kjempegode, og spillerne har respondert med å spille hardt og godt. Fittim Trone, bommer. Ja, da kom Marco og gjorde det han kanskje best I Norge på, nemlig spore opp en løs ball på offensiv retur. Han helt sinnsvak. Igjen. Som jeg sa for et par dager siden, han Norges BLNOs tredje beste offensiv returtager. Og da har vi regnet med alle disse svære kjempene på 2-0-6 og så videre. Han lukter returer, han lukter posisjoner, han leser hvor ballen skal treffe på ringen. Jeff Rogers mot Kelvin Parker. Spinner rundt. Bommer nå. Så det Parker da, som kaster seg inn på Miseraja, som ikke klarer å stå imot. Det der de liker å se Parker. Ja, de må begynne å generere litt offense her. De må være litt aggressive. Det gjør de ved å spille hardt forsvar og konvertere de stoppene de får til. Miseraja bommer nå. Overgangssituasjonen sånn. Må holde tempo oppe nå, Kelvin. Et minutt igjen av tredje periode. Asker ned med 11. Og så det Parker, da. Så det Parker som kaster bort ballen. Ja, vi må ikke miste hodet helt, Asker. Det lang, lang tid igjen. Jeff Rogers snur seg litt for å se på klokka. Woodson inn på low post. Ut igjen til Trone. Finter bort en mann, spiller tilbake til Woodson, men mister han. 5 sekunder på skuddklokka. Marco Elsa Fader med en lang trepoenger. Bommer. Men der Rogers og jobber. Og så det Woodson som kommer og tar den. Og der ser vi Rogers feire en god happening med et slag I lufta igjen. Denne gangen traff han ingen. Slik som han gjorde forrige dagen. Stod ingen I veien nå. Nå slo han rett fram. Han tør ikke gjøre noe lignende igjen. Men der altså Rogers inne. Pirkeløs første returen. Woodson følger på og tar seg den. Og de klarer å få til en straffesituasjon. Ja, fikk trukket. Det var det fjerde feilen på Markic, eller? Woodson skårer på første straffe. Markic har 3. 3. Woodson. Ja, nå Woodson viktig her. Han legger straffene. Det har han ikke gjort I hele sesongen like stabilt. Og de skal bli vomme og stanse nå. Nå holder de for siste skuddet Asker her. Kevin Parker, 3 poenger. Det jo... Da ender det vel ut med det. Der det... Nå det igjen Fittim Trone nede for tellingen, men ikke så alvorlig I dag.
Det er nesten rart at de lar Parker skyte en treer der, I stedet for å la han sette ballen I, ligge tettere, få han til å sette den I bakken og så heller komme og doble litt, fordi det jo han som skal skyte en treer der, alle vet det. Ja, her ser vi situasjonen når Fittin fyker over vantet her, men ja, men det som forsvarsspiller selvfølgelig forferdelig lett å ha litt mye respekt for hans voldsomme steg og dribleferdigheter. Og da faller du litt av, og da et eller annet må du alltid gi opp, og da det alltid forsvarsspiller. Kalkulerer han da med at vi heller gir han en vanskelig treer enn en lett to poeng? Ja, vi hører på Bård her. Fill the lane. I don't want to see you jogging up the sideline. Okay? You're hustling your asses off for 10 minutes. You play smart, you play together, and we give it the best we can. When you came back from 10 minutes and a lot less time than this, we just got to make sure we give ourselves a chance. Take care of the ball, okay? And rebound. Let's go, guys. Let's go. Let's go, guys. Ja, han sier det. De må ikke henge med huet. De har kommet underleget tidligere, Asker. Mye kortere tid enn dette her. Så det bare at de må jobbe. De må jobbe kollektivt for å få alle disse løse ballene som Harstad har fått I hele den perioden som har vært nå. Harstad har vært fantastisk aktive. De står sammen som lag, de jobber kollektivt steinhardt, og det må Asker matche om de skal komme inn I kampen igjen. En periode igjen, 10 effektive spilleminutter. Da har vi en vinner av BLNOs sluttspill. Blir det Asker, eller blir det Harstad? Fjerde periode I gang. Kelvin Parker på toppen mot Marco El-Safadi. Gå forbi Marco, blir feilet. Ja. Den feilen grei. Der ser vi. Ut av posisjon. Dytter han. Ja, det var korrekt idømt det. Espen Stien på toppen. Vi har sett mindre til Espen Stien og Erik Holtnes I dag, Mathias. Enn vi har sett tidligere I sluttspillet. Det... Asker beholder ballen. Så ut som det var litt kontakt der, som kanskje ikke var helt reglementert, men... Patrick Sandstrøm, kapteinen til Asker Elin, som skadet. Han skriker oppildende på sine lagkammerater. De siste minuttene her. Jeg kan enda spare på noen krefter, gutter. Eller grabber, som han sier. Markus Løvseth, litt vilt skudd, presser opp skuddet. Der gikk det 40 sekunder av siste periode der. Ja, det er her nøkkelen til deres suksess her. Spiller forsvar med full trykk. Mario Woodson får ikke fram den. Espen Stien, jeg spurte deg. Espen Stien og Erik Holtnes, vi har sett litt mindre til de I denne finalen. Det typisk, fordi det en så avgjørende match? Ja, for det første så det vel lett å sørge for, eller gjøre at de mer erfarne spillerne... Åh, Mario Woodson helt sjef under kurven her. Ja, han aldri sett han så aktiv som dette her. Han Nick, har virkelig lyst til å vinne NM. Nick Curtis får to sjanser til å score. Bommer på den første og den andre, så blir han blokket langt, langt, langt opp til midtbanen. Oi. Så det Missy Raja som... bruker Kelvin Parker som en vegg, så det Jeff Rogers som bommer. Se hvem som på retur, Marco El-Safadi, men det Nick Curtis som får tak I den. Nå trenger Asker noen skåringer. I stedet for så det Marco El-Safadi som stjeler den fra Kelvin Parker, og Marco El-Safadi dunker kraftig inn. To nye poeng for Harstad, og de går opp I en 12-poengs ledelse. Hadde han lagt den rolig opp, så hadde ikke det vært... Oi. Der så vi at taket var I ferd med å lette av hallen, og Marco dunket I sted. Nå gir han fra seg ballen til Fittin Troni, som smart tar ballen ut og bruker tid av klokka I stedet. Vi ser et Harstad-lag som ikke bare gode, men de også veldig smarte. Inn til Missy Raja, som blir feilet og skårer to poeng. Asker I fullstendig oppløsning. Ja. De må samle seg nå. Det ikke så, de har ikke så dårlig tid. Da ser vi Løvstedt som feiler Missy Raja. Han klarer ikke stoppe han. Gir han en dytt. Missy Raja elsker dette her. Tørker seg litt på hendene.
skårer to poeng og skal skyte to straffer. Det har vært så viktig for Harstad I disse finalekampene. Ja, skikkelig bauta, har nesten ikke gjort noe feil. Bomma av straffe da, men det ikke, du kan gjøre, det ikke så farlig. Det ikke så farlig som en turnover for eksempel. Det kan jo virke som det I ferd med å bli Harstads dag I dag. De har enda ikke... Nå bommer Parker også. Marco El Safadi tar forsvarsretur. I stad så hadde han en stil, altså hvor han nappet ballen ut av hendene på Kelvin Parker og gikk opp og dunka. Marco El Safadi med på å prege matchen her, så det Kelvin Parker I ren frustrasjon. Slår rundt ryggen på Jeff Rogers. Ja, Jeff Rogers koser seg med det. Kelvin Parker ikke fornøyd. Nei, han mener at Jeff Rogers hukka han, eller tok hånden og låste han. Det ikke lov. Men det fortsatt, man tar det. Fortsatt så slo han rundt etterpå. Og så Askeforsvaret helt borte. Og der blir det dømt to poeng fordi ballen var innom plata etter at Marco El Safadi sendte av gårde det skuddet. Og hvis ballen I plata først, Ja, det var den ikke. Da skulle ikke det vært dømt. Nei, det skulle ikke vært dømt. Det var feil. Skal man dømme sånn, så bør man være veldig, veldig, veldig sikker. Sikker så bør man heller la det gå. Ja. Og, 16 poeng det nå, med nesten 7 minutter igjen. Kan Aske komme tilbake, Mathias? Absolutt. De har spurt ability, som man sier. De har muligheten til å score ganske mange poeng I kort tid. Løp av kort tid, nå tar de en timeout. Timeout til Asker. Her ser vi Marco først stjele den ballen fra Kevin Parker og gå opp og dunke med Curtis hengende på seg. Ja, det var nok den eneste måten han kunne fått ned I den på. La oss gå til Bård Stollers menn og høre hva som skjer der. In a call like that, he's in no position to see that. I'm telling you. There's 7 minutes left in the game. The question is, how are we going to go down if we're going down? I want to see you fighting your asses off. Show that you have some pride. Let's go. Don't bow your head. It's Everything. Cool. Let's play together. Let's move the ball. Let's go. Let's go. Her maner han voldsomt til guttenes stolthet. At hvis de skal gå ned, så skal de gå med flagget til topps. Nær sagt, her skal det jobbes, og de må slutte å bli distrahert eller henge med hua av dommeravgjørelser de uenige med, eller at Harstad jobber såpass. De må møte intensiteten til Harstad hele veien. Skal de ha sjanse til å komme inn I kampen, og det har de faktisk. Asker har potensialet til å score masse poeng I løpet av kort tid. De har trøkk, de har atletiske spillere, de har skuddsterke spillere også. Det klart Harstad har spilt fantastisk bra. Det blir ikke lett. Nei, det blir faktisk fantastisk. Vi fikk en liten ting av Fittim Trond her over bordet. Ja. Jeg ga han et varmt smil. Se her. De får nå en advarsel på at de ikke skal være borte I ballen etter at den har gått gjennom nettet. Det en teknisk feil neste gang det skjer, så... Der så vi et bra angrep for Asker. Og det ser ganske enkelt ut når de gjør det på den måten. Kan Asker svare da? Gamry spiller bra forsvar samtidig som de må putte nesten hver gang fremover. Fittim Troner blir blokket. Ballen løs. Og det Harstad sin ball. Ja. Det Asker spiller sist på den. Det helt korrekt, og det Harstad gjør alt korrekt nå. De gjør alt korrekt. De dumper ballen inn til store berget Mario Woodson, og så lever de av det. Han snur seg og skyter over Michael. Det var 2 sekunder igjen på skuddklokka, det var derfor han måtte skyte med en gang. Så det Parker da, som bommer en treer. Rogers tar defensiv retur. Og blir feilet av... det Parker som får den da? Hvor mange feil han nå? Kevin Parker, det var vel hans... Fjerde feil. 4 på Parker. Han skjønner ikke helt det selv. Spør Bård Ståler om kan det virkelig stemme. Det gjør det nok. 16 poeng opp for Harstad. Med 6 minutter igjen å spille. Fittim Troni. Det ikke veldig godt forsvarsspill av unge Håpnes gitt.
Hele laget kollapser, og da kommer Harstad stormen inn og får en offensiv retur. Nok en offensiv retur. Du vinner ikke basketballkamper hvis du kaster bort ballen eller gir opp så mange offensive returer. Ja. Lars Eger Torkelsen, Erik Holtnes. Det skjer ikke noe bevegelse der. Alle står og ser etter Kelvin Parker. Det ikke han som kan gjøre det alene for dere. Og det som så ut som to sikre poeng for Rogers der, ble det ikke noe. Men det smiler bare Rogers av. Han har godfølelsen nå. Askøy, nå må dere få noe til å skje. Og det for dårlig forsvar av Holtnes. Fittin Trone serverer en nylig passning til Woodson. Ja, som vel skal opp og dunke der, men blir hindret. Altså, Paul Holtnes, nei, hva sier jeg? Erik Holtnes. Paul Holtnes en fotballspiller. Han må rett og slett være i stand til å holde Fittim Trone ute av feltet. Fordi men hele Asker må jo hjelpe til når Fittim Trone kommer stormen inn. Fittim Trone kommer til å gjøre det der hver gang. Woodson til Trone. Hun skyter og bommer. Så Harstad på offensiv retur. Nå det Michael som får kontroll. Nå må det skje nå, Asker. Kelvin Parker hele veien. Nydelig! Ja, og det, var, og det skjedde ved at Marco El Safadi gamblet oppe i angrepszonen. Det må han ikke gjøre der. For da får men han, som Kelvin sagt, Parker, han ute et offensiv retur hele tiden, han. Så en gang iblant så... Ja, men han gamblet etter passningen der. Det må han ikke, det må han ikke gjøre. Fittin Trone går forbi Holtnes. Holtnes jo ikke i posisjon. Nei. Der ser vi en frustrert Holtnes. Som mener at Fittin Trone tar tak rundt han. Ja, det hukker som vi ser. Men Fittin Trone, han kommer til å gjøre det hver eneste gang. To skudd, det lagfeil på Asker allerede. Det kan fort bli mye straffer utover her nå. Og de må Harstad sette. De kommer til å stå mye på straffelinja. Hvis Harstad skal vinne, så må de sette flesteparten av de straffene. Fittin Trone. Fittin er en god straffeskyter, så det er rimelig. Jeg ganske overbevist om at han kommer til å legge de. Fittin Trone har vokst stort utover i matchen etter å ha begynt ganske svagt. Kelvin Parker. Skal han gjøre det alt selv? Han skårer, og han blir feilet. Ja. Et trepoengspill. Aske trenger en del av det framover nå, tror jeg. Ja, det er jo helt, det er fantastisk gjort da. Fire feil på Marco El Safadi. Han kommer ikke til å spare seg. Han ikke redd for å gå ut med en femte. Rogers borte hos Bård Stoller i en mer eller mindre hyggelig prat. Det ser hyggelig ut. Ja da. Får vi se. Han flink til å prate, Jeff Rogers. Hyggelig fyr. Time out. Det vel fare for at Asker kommer til å gå over til noen pressvarianter. Da går vi til Asker og hører da om det blir noe press nå, helbane og halvbane de siste minuttene, for å prøve å ta igjen denne ledelsen til Harstad. Vi har gjort det hele her. Vi skal gjøre 2-2-1. Vi skal få dere to guys opp på front. Ok? 24. Og then you're in the back. You're all the way in the back. We're going back into 2-3 zone and we're red. That means we're trapping, okay? But now, when the ball's in front of you, if you're gonna lead him down the side, the guy who's in the back here. Come and double team, you gotta go to the sideline, you gotta drop and protect. Drop to the middle. If he goes to the middle, we'll double team with the two guards. Move to get him back, to get a steal. And then we're going back in the zone and we're going red. We gotta go. If you've been out on the perimeter, you gotta hustle back to get a rebound if there is a shot. Okay, come on, let's go. Come on now. Ja, der hørte vi coach Bård Stoller mane sine menn fram til den siste innsatsen. De kommer til å legge om forsvarsspillet sitt til et 2-2-1 zonepress. Full bane og håpe å få noen stopp eller stils ballerobringer altså, ut fra det. Skal vi 4-0-7 igjen. Asker prøver seg på hel bane. 13 poeng bak. Det er noe, men det er ikke umulig.
Oj. Och där så är det Holtnes som får seg en skikkelig smell i kneet. Och han har haft trøbbel med det kneet där i flera år nu. Nej, och nej. Vi får då inderlig hoppas att det inte är något gärnt med Paul. Han har vunnet nå. Nei, Erik Es i Pål hele tiden. En fotballspiller på Kongsvinger I gamle dager. Han bryter kneser. Det ikke bra. Han går såret av banen. Både utvendig og innvendig, tror jeg. Han feilet også Fitim Trone, noe som gjør at han får skyte to straffer. Og Mathias, du sa at Fitim Trone en bra straffeskytter. Ja, Fitim iskall og I tillegg til å være en bra straffeskytter, så hei. Sånn det. Du sier en ting, så må du spise I deg ordene, gutt. Men han legger vel neste. Det villig til å vedde den hundrelappen jeg holdt I hånden her nå. Han har truffet på 7-8 straffer, så du har dine ord I behold, Mr. Ekhoff. Lars-Erge Torkelsen presser inn. Der feiler Mario Woodson av. Og sender han til straffelinja. Og Woodson har ikke noe store feilproblemer, han. Så, og det blir ikke straffer. Jeg var sikker på at han hadde startet skuddbevegelsen, men Aske får ballen ut. Kevin Parker. Nydelig passning ut til Lars Jäger. Det var godt angrep. Skuddet sitter bare ikke. Så kunne Jeff Rogers ha sett fremover på banen og funnet Marco El Safadi alene med kurven, men Rogers vil heller ha kontroll og spise sekunder av klokka. Ja. Nisi Raja. To nye poeng for Harstad. Øker til 16. 16 poeng opp for Harstad. Så det Nisi Raja som blokker. Og så det Parker som tråkker på linja. Det ingenting som vil seg for Asker nå. Det en resignert Parker som legger ned ballen der. Det så mange hos Harstad nå som har hatt utrolig gode sekvenser, angrepsmessig, forsvarsmessig. At det ikke noe lett for Asker dette her. Nei, det bortimot en umulig oppgave, I hvert fall sånn som det har utviklet seg. Og Harstad durkdrevne veteraner som løser dette greit. De kommer nok... Til å få pynta på I poengprotokollen nå, sånn som dette her går. Nei, og da må du også treffe på sånne type ting. Mario Wilson skårer og blir feilet. Fitim Trone får seg en bursdagsklem. Og Espen Stien plukker opp en litt unødvendig feil. Det ikke noe vits å prøve å slå etter en 2-0. Det en 2-6 sterk bamse som kommer sånn. Det en feil I frustrasjon det der. Mario Woodson legger to enkle poeng. Harstad-fansen har begynt å feire, og jeg tipper at på Gammelbrygga også god stemning nå. Ja. Og det vel på mange måter fortjent også, måten de har spilt nå. De har spilt fantastisk bra som lag. De har vel egentlig fortjent det gjennom de å være I finalen de siste fire årene. Det fantastisk morsomt for Harstad, synes jeg. Så lykkes Lars Jäger da, etter et par desperate forsøk fra Asker der. Ja, fire finaler på rad uten seier for Harstad. Eller, nei, dette vel den fjerde. Dette den fjerde. Så det blir jo... De har enda ikke vunnet. Og I dag vinner de, det tror jeg vi kan være rimelig sikre på. Og da det bare å feire, folkens. Gratulerer til alle Harstad-væringer. Det ikke nok to minutter igjen, men Ekhoff, kan det skje noe siste 2.36? Det kan alltid skje et eller annet, men det skal godt gjøres, for de så erfarne, og de har så mange gode spillere nå. Så vi hører hva de sier I Harstad. I have one more timeout. I'm gonna take one more little bit later. Okay? Rest a little bit. Hey, they're gonna start to foul us now, okay? Sanel, you are in, Marco, you are out, okay? They're gonna foul us, and we have to score free throws, okay? Okay? Sanel! On the press, try to get the ball! Not on not the base! Take care of it, they're gonna be reaching! Lazar Vidacic si at dere må bare slappe av gutter, dere må bare legge straffene deres. Han byttet ut Marco El Safadi med Sanel Gabela som en veldig god straffeskytter. Og regner da altså med at Asker bare kommer til å feile og satser på at de bommer på straffene sine. Og det
Det vil nok ikke Sanel Gabela gjøre. Han vil nok treffe mer enn han bommer. Vi ser det her på en del repriser at Asker treffer ikke noe selv på de enkleste ting. Det var heller ikke straffe nå da. Nå får de med seg en offensiv retur, men de ligger altså 19 poeng bak. Kelvin Parker blir nå blokket av Missy Raja, som seiler opp til å bli en av kampens store forgrunnsfigurer. Slutspillets forgrunnsfigurer. Harstad skal nå bare ta vare på ballen de og bruke 15-20 sekunder I hvert angrep. Bare forberedt på å gå og skyte straffen, men Asker har gitt opp, ser du. De gidder ikke feile mer. De bare der. De jobber, men de gambler ikke noe mer. Jeff Rogers skyter en treer. I det skuddklokka renner ut, så det var et perfekt angrep. Et perfekt angrep for Harstad der. Så tar Harstad en ny forsvarsretur. Seieren vår, synges på tribunen. Ja, det hadde egentlig synget alle Harstad-fans nå. Det over, og gratulerer så mye til Harstad. De har spilt sammen, som vi har sagt tidligere. De har spilt fornuftig, de har spilt bra, de har truffet på skudd. De har spilt bedre forsvar enn de har gjort I hele år. Parker pynter litt på resultatet for Asker. 80-62. Det var hans 34. Poeng. Det kan vi I hvert fall si at han har gjort jobben sin. En fantastisk blokk av Nick Curtis, som enda har litt saft igjen I beina. Ja. Samuel Gabela prøver å ta ballen fra Torkelsen, som går nesten hele veien. Ut igjen til Parker. 4-3. Han har lykkes lite. Skutt mye skudd etter hvert, og ikke I nærheten av den treffprosenten han hadde I første omgang. Rogers roer ned. Så det feil på Espen Stien. Sender Trone Bursdagsbarnet til linja. Ja, og Harstad-fansen fornøyde. Spillerne fornøyde. De driver og pumper hverandre opp. Og Harstad tømmer benken sin for å la de som har vært trofaste benkeslitere hele året få lov til å avslutte finalen på banen, så alle får ta del I denne opplevelsen. Det er morsomt for Harstad, dette her. Både Harstad og Asker setter inn en del yngre spillere som ikke har hatt så mye minutter tidligere I sesongen. Vi ser blant annet at Asker har satt inn Erik Hannisdal, nummer 6, og 33, Audun Stien. De har også satt inn 13 på Kopperud. Harstad har fått inn nummer 10, Bjørn Thomassen I hvert fall. Spiller med et lite lag nå. Det spiller ingen rolle. Audun Stien ut til Kopperud for å gjøre noe skjær da, gutter. Kopperud til Stien for å skyte. Synd. Kopperud jobber bra der, og Aske beholder ballen. Det ikke lett å komme inn og sitte på benken en hel kamp og så spille disse sluttminuttene. Nei, det ikke lett. Du får beskjed om å ta det du får. Ja. Det et riktig skudd. Da har feiringen startet nede ved Harstad-benken. Så det Audun Stier som legger opp ballen til Espen Stien. Legger I to enkeltpoeng. Gassmin Trone, 4-3, bommer. Ja, dette fullt fortjent, Mathias, det ikke det? Jo, jeg synes det helt fullt fortjent. De har jobbet med dette her, og Asker, de ramlet litt sammen. 10 sekunder. Og nå ser vi hvor glad de der, det fortjent. Der det gjort. Harstad årets mestere. Det publikummet, ser her. Borte publikummet som går bananas. Ja, det er utrolig morsomt å se på disse scenene her. Det ventet lenge, 4 lange år, og jeg tipper det rimelig feststemt oppå. Det Metso de samles I Harstad. Det det faste samlestedet, men I dag det så mange at de måtte ta I bruk større lokaler foran storskjermen. Det på Gammelbrygga, det skjer I Harstad. Heltene kommer hjem, lander I ett-tiden, tror jeg. Dere får holde dere oppe og vel så det til gutta deres kommet hjem. Vi skal følge premieutdelingen her. Vi skal ha
sølvmedaljer til Asker Eilin, som har hatt en fantastisk sesong. Vant nesten alt I grunnserien. Kruste gjennom semifinalen direkte til finale. Vant de to første. Vi trodde lenge, mange av oss, at Asker skulle enkelt ta igjen dette mesterskapet. Og så skjedde det noe I kamp tre. Jeff Rogers og hans mannskap begynte å storspille. Hva har som vunnet de tre siste kampene? Tre strake seire. Det. Asker har hatt en fantastisk sesong. De har gjort det coach Stoller har bedt om nesten hele sesongen og vunnet de fleste kampene sine. Og tappte altså på målstreken. Det var dumt, men gratulerer til Asker for med sølvmedaljer. Og gratulerer til Harstad for en høyst fortjent gullmedalje. Ja, da prater jeg til deg, fordi nå det premieutdeling. Først sølvmedaljer. Premieutdeling her. Vi ser fortsatt at Vikings-publikum synger for sine helter. Og vi kan se et resignert og slitent Asker-mannskap som klare for sølvmedaljer. Det klart, etter en så suveren sesong som de har hatt, så føles det som et stort tap å ende opp med sølvmedaljer. De var storfavoritter, men de har som sagt fått noen skader. På sentrale spillere, blant annet kapteinen Patrick Sandstrøm. Og det har nok skadet dem kanskje mer enn de har vært villige til å innrømme. Så de skal ut på parketten og få sine sølvmedaljer, mens Harstad-gutta feirer og synger, koser med hverandre, klapper på hverandre. Og det altså fit in Tronis bursdag I dag. Det en grei dag å feire dette her med et NM-gull kongepokal. Jo, det greit. Hva skal vi... Første mann opp for å få medalje. Han tar seg bare en tur og klemmer alle lagkammerater, så det forståelig nok det. Da tar det også litt ekstra tid. Fit in Trone neste mann. Marco El Safadi. Jeff Rogers, kanskje finalenes beste og viktigste spiller, skal opp og hente sin medalje. Beviset på at han endelig har lykkes etter flere år I Norge. Lykkes fullt ut. Vi har Woodson som var helt konge under kurven I dag. Vi har Missy Raja som har vært utrolig stor I disse finalekampene. Han har vært allsidig, gjort lite feil.
bidratt på skudd, passninger, returer. Så har vi Thomas Vangen er fremme og henter sin medalje. Han ble skadet i finalespillet, i sluttspillet, og har sett denne rysaren fra benken. Han har bidratt på sin måte. Det var jo skadelidende for Harstad, men de har klart å fylle tomrommet etter han. Så er det coachene da, som skal ha sitt. Assistenttrener Tore Berset og hovedtrener Lazar Vidacic, som tidligere altså har spilt for klubben, har et stort hjerte for det han driver med. Og er rimelig fornøyd og stolt nå. President Knut Jakobsen som har gleden av å dele ut medaljene, og nå skal det skje da. Kaptein hos Harstad skal ta imot kongepokalen. Neida, de sender fram coach Vidacic. Det er han som blir bedt om å komme fram og hente den. Han vil at kaptein Sanel Gabela, og han tar med seg Jeff Rogers også. Her får de overrekt pokalen, som det synlige bevis på at de er årets BLNO-mestere. Da skal vi prøve å rive disse par av disse gutta ut av sine jubelscener og få dem til å dele litt tanke med oss før vi runder av herfra. Der har vi fått tak i Marco El Safade, kan du vise oss bøtta? Sånn ser den ut. Hva syns du om prestasjonen deres i dag? Det første dere ligger under 2-0 i kamper, og så drar dere hit i femte avgjørende. Drar til Asker, og så knuser dere dem. Det handler om at vi ville det mest. Vi hadde hjertet, vi hadde psykologien på vår, og vi hadde også hjembyen som var så klar for å få den. Den her fortjente Harstad til slutt. Du får en sekund til å hilse til Gammelbrygga. Til Gamle. Brygga, hvor gutta er fans interessert på dere nå. Takk for all hjelp i år. Vi ses snart igjen. Kos dere på festen i natt. Da skal vi runde her fra Vollenhallen i Asker med Harstad som årets BLNO-mestere. Det var alt for denne sesongen. Vi ses igjen neste år. Full fest i Harstad i kveld, for etter å ha vært i de fire siste BLNO-finalene kunne byens basketballstolthet endelig juble for klubbens første NM-gull. Ingenting å si på feststemninga i Harstad etter at byen ble Norgesmestere. For den femte avgjørende finalen i BLNO mellom Asker Aliens og Harstad Vikings ble en spennende og jam affære. Der heimlaget har et lite overtak i første periode. Ved halvtid er stillingen 40-40, men i tredje periode herjer vikingene fra nord, anført av lille Fitin Troni. Asker Aliens prøver, men klarer aldri å svare i siste periode. Harstad Vikings vinner til slutt 88-62 og tar sitt første NM-gull. It was a great game. It was a tough game. It was hard. We knew it was going to be hard coming at Oscar. Beating them three times in a row is hard to do. And what you going to do tonight? What I'm going to do tonight? Oh, party all night. All night long.